Det KUI som får første møvleikene i Dysturin møter HP Mikkelkvalde. Ein verjuleikare snavar og Gunnar Nilsen fær bulten, men vinkelen gjerst og spuskur. Miskøys i fyrre halvleikir HP nærvi tar Rekvi Jakobsen rekker livleikaren etter hotnaspark og KUI avværa. Få minutter 17 i Rekvi Jakobsen atter framvi og hesar fyrir skidebulten her han skal. Stefan Kalsum megnar ikkje a studa langt og sendingsna fra Paul Thomas Dam, og Rekvi avgjørder da han fær bulten 8-0 til HP. Og Rekvi rønte seg atter løte 17, men skallar i hans vær bjergaur av malsigne. KUI hei eisen jonkra malrønt, her for skåtet Dix framvi. Og i ivetøyne var KUI ratteliga nærvia jauna, ta det reppia Paul Klapson for på en skåtrøntna fra Gunnar Nilsen i nete. Tulja og i 17. halvleik rønte Gunnar Nilsen sig atter vid skåtet, men tar for point og pum. Og i hinn endan for Christian Høgne Jakobsen dribblande jokken alla vegina til KUI, men i øvste løt å få tar varst 4. Til mekna og klaksuskingar ikkje 17, ta Tor Ingar Akselsen skårar. Etter flott oppspel vid nekvonstasjonen og pantaspillet for Våamauren at enda prika bulten nete til 2-0. Størtes noe lukt, så gjørtes menn øysen i høyder. Her færer Christian Høgne Jakobsen og Høgne Massen oppa tottast, og kjøtter og nekver mannsrundan omtar. Og det ender altså vi at til Christian Høgne Jakobsen, som fær gula korste. Det var HP som heitar store chansnar. Her lyga vi Rekvi Jakobsen øker løsningene, men bulteren rekker støntjene. Jeg var eisne vant jeg fer i hinnendan, og ta nær vi at malverje og verjulegar gjør KUI en avneiva møvlega, men bulteren fer ut til hotnaspark. Og ta heldur han ikke spurtur hesun, enda i Dysturin i Klaksvik mellom KUI og HP, vi en 2-0 sikret til HP.